Vi har leid inn de beste i landet til å hjelpe oss med albumet, og det har vært helt strålende. Aldri om vi angrer på ett sekund. Tidligere, når vi trengte et orgelparti eller et pianoparti, så var vi veldig oppsatt på å gjøre alt selv den gangen her. Vi hentet inn folk som kan det her. Vi har hatt Mikael Lindqvist fra Döndenborg som har spilt orgel, og Kim Fairchild har vært med Kora, som vi også har jobbet litt med i andre sammenhenger. Da har vi en nydelig orgel fra blant annet Narum i Helbelis. Aland Dahrn, som har spilt med Madrugada, og Marit Larsen og masse folk til å spille perkusjon. Det var faktisk et studie å se Aland Dahrn komme inn der og spille på første take på 13 låter han aldri har hørt før. For å si det sånn da, hvorfor spille halvbra perkusjon selv da, når du kan få landets beste til å gjøre det? Det er jo innlysende, og det hever plata, og det har du gjort det. Lars Håvard har jo en formidabel gitarpark som jeg som venstrehendt dessverre ikke har fått benyttet meg av. Øyvind har jo vært der og spilt i 12-strenger og tuska til seg litt Paul Red Smith-gitarer og Tom Anderson stratta og masse andre high-end snacks. Jerry Jones, Gibson, PRS, det er masse farlige ting, vet du. Så da har vi rett og slett endt opp med at jeg vanligvis får rollen med å fikle på forskjellige strengeinstrument for å få en større variasjon i lydbildet. Elsitar, baritonggitar, mandogitar, elektrisk 12-strenger, 15 forskjellige elgitarer, 12-strengs kassegitar, vanlig kassegitar og sikkert noen andre ting som er glemt. Men det vi kanskje har benyttet oss mest av på skiva er jo alle forsterkerne til Lars Håvard. For min egen del så har jeg brukt mye mer tid og energi på å velge ut lyd, og velge ut forskjellige typer bassgitarer og forskjellige typer strenger, og har brukt litt forskjellige ting på hver låt. Samtidig som Lars Håvard har pushet meg hardt på å spille mer, spille lysere, være mer hippie. Det har liksom gjort denne plata til mye mer lekent, i hvert fall for min del. Jeg er egentlig ikke så veldig opptatt av det med å ha brukt 800 skarptrommer på en plate og 40 cymbaler og ha en sinnssyk park og alt det der. Jeg er jo glad i ting som låt jevnt fett over hele albumet, og det har jo jeg fått den gangen her. Så det er egentlig guttene som spiller inn strengeinstrumenter som har fått leka seg i parken til Lars Håvard, så det er jo strålende for meg. Og det har løftet låtene kjempemye.